Ja, nå våren så smått i gang i Grenland. Så ser jeg noen vårtegn borti høgget her, og det kjellen. Jeg har sett tre stykker bare på veien hit. Jeg sitter i bilen, for en av grunnene til at jeg sitter i bilen og preker, det jo fordi at de som ser og hører på, de skal for det meste høre hva jeg sier, sånn at de ikke blir distrahert av ja, ting som i et rom eller landskap rundt. For da, særlig de yngre da, de blir jo fort distrahert og detter ut. Så, men det jo de yngste, eller ungdom eller sånn, jeg prøver å fortelle litt om hvordan det var som ungdom å reise ut i utlandet. For den gangen så var i grunnen ja, Norge da, det var for så vidt veldig naivt og uskyldig. Og til og med den dag i dag så er vi naive og blåøyde på en måte. Altså, for at det er liksom så stille og fredelig her, at enn så lenge, da har ting blitt mye verre, men den gang jeg var ung, så kunne du liksom la døra nesten stå oppe, uten at det kom folk inn og ja, stal og rana deg og sånn. Det er klart, alt er relativt, men den gangen var det for det meste fulle folk som laget litt spektakler og andre som kanskje ikke var helt i balanse, men det var sjeldent. Så, men når du kommer til utlandet som sjømann da, og det i hvert fall de ungdommer tenkte på da, det var å, etter å ha vært flere uker i sjøen, på et lite sted, kan du si, så var vi ofte ja, nesten møkka leia å se og prate med hverandre noen ganger. Og da var det veldig greit å komme på land og pjalle litt og suse med damer. Det var liksom det var mye det gikk i da, med noen få unntak av at man var med på kjerka og det de hadde å tilby, men det var ikke overalt. Så, og det var jo en sang som vi lærte et av stedet når jeg var guttunger, og den gikk sånn da. Jeg vil bli sjømann, stå til ros i brenning og i brått, en riktig sjømann. Skryter av at alt er flott, og ned i Kina, der skal jeg i land, og treffe jenter, ja, alt jeg bare kan. Det var noe i den duren der. Og så mange andre sjømannssanger da, men, og den var jo veldig naiv, kan du si da. Og så kommer til utlandet, sånn i forhold til Norge. Altså du kan si det på den måten da, at her i Norge, og de opplevde jeg når jeg kom hjem fra sjøen og satt på bussen eller gikk i gatene, jentene her hjemme, de hadde jo ikke sminke for det meste. De var vel damer som hadde på seg litt leppestift kanskje og sånn, men ungjenter og sånn da, de var så, hva skal jeg si, ordentlig uskyldig å se på i forhold til det en var vant til på sjøen. Og det, for der var det ja, nesten om å gjøre å få så mye sminke som mulig, og løshår og løse øyevipper, eller hva det kan være for noe. Så det var liksom noe helt annet her hjemme enn i utlandet.
Og det kan jo gi enhver sjokk, det. Men vi guttene, vi ble jo smigra da. Vi, så vidt jeg kan huske, så så ikke vi noe ned på andre folkeslag, eller om jentene var litt løse i kantene da, eller hva jeg skal si. Vi respekterte de for det meste. Men det er jo som alt annet da, hvis de var kvalme mot deg, så kunne du kanskje lire av deg noe, men sånn i sinne eller irritasjon. Men vi hadde liksom ikke noe sånn spesielt imot andre folk. Vi, så vidt jeg vet, så respekterte vi stedene vi kom fra for det meste da. Men selvfølgelig, alt er relativt. I hvert fall for min del, så har jeg liksom ikke tenkt noe negativt om andre. Altså de, de som var lommetyver, de som prostituerte, eller hva det nå var. Altså, folk gjorde det av en grunn, og det var jo fordi at de hadde et behov for penger til mat, og det var den muligheten de hadde. Ellers så hadde de antagelig ikke gjort det. Så de fleste vil jo ikke være noe dårlig menneske hvis en kan slippe det. Og hvis du er det, da er det jo kanskje noe gærent i knollen din. Så nei, jeg så aldri noe ned på folk av den grunn. Så sånn var det. Men i hvert fall, skal vi se da. Bare se hvor den dianett er denne. Den er vel her. Uti her da. Der ja. Skal vi se. Det er mest dianett av Porsgrunn. Og det, da hadde da kallesignal og greier da. LGDN heter det her. Og der står det at jeg var jungmann. Og et tjenesten tiltres på Eitreim. EO, jeg vet ikke om det hva det betyr. Om det betyr, skal være EU, Europa. Men i hvert fall så mønstret jeg på i Odda. Og da måtte jeg ta den bussen som var avbildet med et reinstyr på over fjellet og ned til Odda. Men, og jeg husker jo den der turen oppover, men så gikk det så veldig bratt og fort ned på andre siden, at det liksom, just så nærmere da, da jeg kom og bor da på Dianett, for der hadde jeg en del kamerater fra Porsgrunn. Og da husker jeg sa til han ene, si meg en ting, hvordan har det kommet opp her da? Har det tatt sluser opp her eller? For da hadde ikke jeg satt meg inn i kartet over Vestlandet eller noe. Så da lo det godt da. Men det var vel antagelig fordi det var såpass bratt nede. Men selvfølgelig da, de var jo i Norge, og det var ikke hver dag vi var i Norge. Så de som hadde vært ombord litt da, de skulle jo på byen. Og jeg var jo blakt, så da måtte jeg vel få noen penger fra skipperen. Så da ble jeg med på byen, og i Odda den gangen så var det et overskudd med jenter. Det var liksom for lite gutter eller mannfolk per jente. Og da var jo vi sjøfolk fornøyde, kan du si da. Og der var det jo sånn at der måtte du ha med deg blandevann nesten, og så fikk du
resten der inne. Et eller annet sånt noe. Men for å være ærlig så jeg var liksom ikke hva skal jeg si inne I det for jeg var jo akkurat kommet og jeg var jo ikke den som var mest frem på av guttene så jeg husker ikke noen sånn jentegreier for min del der men de andre de hadde vel gøy antagelig da og så minns jeg det ble noe spektakel på grunn av guttene som bodde der var sjalu eller noe men det sånn det I hvert fall der minns jeg vi lastet aluminiumstøv som skulle brukes I Frankrike var det vel eller hva, enten skal vi se hvor vi skulle en dag var det det kan ha vært av bildes eller skal vi se pryl februar, mars, april Skal vi se. Mai. Jeg innbiller meg at vi leverte det I Frankrike. Det skulle med de her flya hva heter det for noe igjen da? De flya som franskmennene lagde. De som hadde den der snuta, og som bøyde seg, eller rettet seg ut når flyet kom opp I lufta. Nå husker jeg ikke navnet på de flyene. Men I hvert fall, det aluminiumstøvet, det skulle til flyindustrien, og Det måtte være rent rommet, det måtte ikke være noe fremmedlegemer i det støvet, eller støv, ja, det var jo veldig fint støv da. Så da skulle det bli smeltet om og blitt ytterplate på flyet og sånt. Så det var det. Og så ser jeg da at det neste stoppestedet, skal vi se, andre tiende. Ja, det kan jo være, ja, samme det. Avonmouth, som de sier I England, så da var vi vel I England. Og da lurer jeg på om ikke det der jeg rett og slett ble slått ned. Ja. Jeg lurer på ikke det var der jeg ble slått ned. Vi var på en pub. Der var det masse folk. Ungdommer også. Sånne som var barbert på huet blant annet. Vi satt I gjengerne, og vi satt noen rundt et bord, og vi ble jo happy etter hvert, og så skulle jeg bort og kjøpe to øller, og kom tilbake med de ølene, en I hver hand. Så var det selvfølgelig en av de der bøllene da, som ikke klarte å dy seg. Det kan godt hende at vi hadde fått noen jenter bort til bordet vårt og satt og pratet og suset der. Og da blir jo de sjalu, ikke sant? Og så huket han bein på meg, så jeg trynet med begge ølene.
Og da spratt jo jeg opp og bort og spurte hva i granskeven, hvorfor han gjorde det greiene der, om det var nødvendig. Og da hadde jeg bare tenkt å prate med han, selv om jeg da hisset meg litt opp. For da, den gangen var jeg ung og sprek, og jeg var i grunnen ikke redd for noen ting. Men pang, så fikk jeg meg en rett på kjeven og tippet over henne. Den traff akkurat på det punktet den ikke skulle. Så da svima jeg et øyeblikk, og så... det jeg husker da, det var det at jeg våkna på innsida av gaten. Altså portene da. I de områder som båten lå. Og da lå jeg på noen jernbaneskinner. Og hadde vondt i huet. Og kan godt hende jeg hadde fått en hjernerystelse. Men i hvert fall så våkna jeg ut av en polis. Sånn vanlig konstabel med den der snedige hatten og greier, eller hjelmen. Og han hjalp meg opp da, og han ville ha meg av gårde sin. Nei, men jeg har båten ligger rett her borte, så jeg så den fra der vi var. Så det går bra, bare jeg kom meg ombord, så går det greit. Så han følte meg bort og pratet med en av de offiserene da, ombord. Ja da, så da kom det frem da at jeg antagelig hadde blitt sendt tilbake til båten etter den der fightinga, og så hadde jeg snublet antagelig i de jernbaneskinnene. Altså det går på instinkt, når en skulle ha bordet så måtte en ha instinktet i orden. Men så hadde jeg snublet, og så hadde jeg smelt huet eller annet. På toppen av det, så fikk jeg den blåveisen fra det slaget jeg fikk av den der typen. Så da var jeg ikke så pen å se på, i hvert fall den første uka. Men det var en opplevelse det også da. Og der var det vel antagelig koks, kan jeg tenke meg. Koks eller kål vi lastet. Og da så står det Dakar, og da så det kan hende at det var noen slags korn eller noe vi kjørte med nedover der, eller om det var koks eller kål. Det kan hende det var koks eller kål. Og Dakar da, det var jo liksom en historie for seg. Det må jeg si. Så den kan jeg komme tilbake til senere.